Hei og velkommen til Learn Samtale. Mitt navn Silvia Ceres, og gjesten min I dag Tine Hunt, som leder for helse I Accenture I Trondheim. Velkommen, Tine. Tusen takk. Hyggelig å være her. Veldig hyggelig å ha deg med. Jeg skal si 2-3 ord om serien, og så setter vi I gang. Og dette en samtale I Learn-serie som vi kaller VLT, eller Women Learn Tech, hvor vi snakker med spennende damer innen teknologi og ledelse og innovasjon, og prøver å finne ut deres drivkraft. Så når det sagt, så håper jeg du kan fortelle oss litt om hvem du og hva din drivkraft? Ja, det jo store spørsmål du begynner med når det kommer til drivkraft. Jeg liker å si at jeg en nysgjerrig vestlending som har forvillet meg opp til Trondheim og stortrives I teknologihovedstaden. Jeg utdannet bioingeniør I bunn, og så har jeg egentlig aldri jobbet som det. Jeg har 3 barn, 2 egne barn og 1 bonusbarn som nå denne sommeren 6, 11 og 14 år. Jeg, som du sa, så jobber jeg med helse og digitalisering I Accenture. Og har tidligere vært bygd opp et selskap, et medtech-selskap, og jobbet innenfor software og sett særlig helsevesenet og offentlig sektor da, fra mange sider. Mm. Når vi snakker om drivkraft, så brenner jeg jo for å utgjøre noe som større enn meg selv. Jeg vet ikke helt hvor det startet, men når jeg har begynt å se litt tilbake igjen, så ser jeg at det begynte ganske tidlig. Men jeg finner energi når jeg gjør noe som utgjør en forskjell, en positiv forskjell. Kort sagt, og det innenfor egentlig det meste. Nysgjerrigheten min gjør at jeg kan ha ganske bredt interessefelt. Mm. Jeg ser at du også aktiv I Girl Geeks. Fortell litt om det. Vi har så vidt snakket med Kristine Brenn, blant annet. Ja, og Kristina jo en god venninne av meg, og vi har jo vært I Girl Geek Dinners I mange år. Og Girl Geek Dinners, det en lavterskeltilbud, egentlig vil jeg kalle det, for det en interesseorganisasjon for teknologiinteresserte kvinner. Det at man har både kvinner som godt etablert I arbeidslivet, og kvinner som på vei inn I arbeidslivet, og man har en arena man møtes på, og felles for alle I at man nysgjerrig, at man interessert I ny teknologi eller anvendelse av teknologi. Og så målet til oss som arrangerer, noen av målene jo å vise at teknologi veldig mye mer enn det man kanskje umiddelbart tenker at teknologi Teknologi overalt, og det I alle bransjer, og derfor så prøver vi å vise bredden av teknologi også gjennom Girl Geek Dinners. Mm. Det veldig hyggelig også. Jeg tror, jeg var med på noen av deres eventer, og jeg var med på jubileumseventet nå også, og jeg tror at det å gjøre det til noe sosialt, også et veldig bra triks I forhold til rekruttering av flere damer. Ja, og så det noe med å senke terskel, ikke sant? Sånn at folk ikke gruer seg til å dra på eventet. Men det vi prøver å gjøre på hvert eneste event, I hvert fall de fysiske eventene vi har hatt, så prøver vi å alltid ha en introduksjonsrunde. Og jeg har kjørt introduksjonsrunder, selv om vi har hatt 100 stykker I salen, der hver og en sier navnet sitt, og sier gjerne hvordan de har hørt om Girl Geek Dinners, og også enten hva de jobber med, eller om de på jakt etter jobb, eller hva interessefelt de har. Og det vi har opplevd med å gjøre de introduksjonene på den måten, det at veldig mange har kommet I kontakt med hverandre, som ellers ikke ville vært I kontakt med hverandre, og mange har faktisk fått seg nye jobber gjennom det nettverket I Girl Geek. Og det gøy. Tror vi damer må bli litt flinkere til å bruke nettverkene våre, både privat og profesjonelt, og kanskje la dem overlappe litt også. Der har vi vært litt for forsiktige I forhold til for eksempel gutta. Jeg helt enig. Det,
man ska blande business och pleasure på ett vis. Man ska kunna törra och vara personlig och fortsatt kunna vara professionell. Mm. Du, Tine, jag har lust att höra dig där på det professionella. Dere jobbar med en väldigt stor digital plattform, rettet kanske speciellt mot offentlig sektor inför hälse i Trondheim och Midt-Norge. Det är ett stort samhällslöft. Fortell lite mer om visionen. Ja, nu siktar du till hälseplattformen som vi håller på att bygga upp här i Midt-Norge. Ja, och det är ju så att genom hälseplattformen, så hvis man ser inbyggarperspektivet först, så ska du få insyn och ägarskap till din egen hälseinformation. Och det är ju ett viktigt princip, det där med att all information för oss inbyggare ska vara tillgänglig för oss. Och då får du möjlighet också till att lättare kommunicera med specialisthälsotjänsten. Du får möjlighet till att se alla medicinerna dina, allergier som är uppfört, vacciner du har fått, alla timmar du ska ha enten till fastläge, inför kommunhälsotjänsten eller till specialisthälsotjänsten. Och så är det att du får möjligheten att också uppdatera din egen medicinlista så att hälsopersonal har den reella medicinlista. Det är inte nödvändigtvis bara den du har fått, vad du har recepter på. Så det är väldigt stort och för sjukhusen självklart, för i första omgången så är det ju Trondheim kommun och Sankt Olavs hospital som går live med det här systemet i april 2022, så det är ju inte nå länge till. Och då får de alla möjlighet till att se information om patienter. Har du känsliga behov så får du se information om patienter. Och genom det så sätter vi patienten i centrum och vi ökar patientsäkerheten. Så det är första gången vi får en sömlös vertikal informationsflyst på tvärs av hela hälsotjänsten. Ja, fortell lite grann om hvordan det er annerledes å jobbe mot offentlig sektor versus privat, og hvordan, på en måte, hva tenker du er suksessfaktorer der? Ja, det er igjen et veldig godt spørsmål. Man har stor omstillingskraft i offentlig sektor, för det att hvis du först får de ekonomiska incitamenten efter att göra ändring, så har du den kraften, men ändring tar ofta längre tid, och jag ser att det är vanskeligere å gjøre omstilling, fordi du må også gjøre endringsledelse, for eksempel digitalisering eller digital transformasjon eller hva buzzword du vil bruke om det. Alt handler om mennesker. Teknologien er jo der for oss mennesker, og det å drive endringsledelse i offentlig sektor, det ser jeg at man blir flinkere og flinkere på det, men man er kanskje enda flinkere i privat sektor. Jag tror det är på något sätt skapa rum för innovation på tvärs av väldigt trange budgetter. Ja. Och budgetter som strammas till hela tiden blir också en ny sån konst. Men något av det som jag tror är successfaktorn i tillägg då är att man ska måste tänka lite framöver och tänka scenarier och alternativa kostnadsbilder, hvis man gör ting och investerar nu eller hvis man inte gör det och investerar framöver, och vi har då ett demografibilde och perspektiv i Norge som säger att vi inte bara manglar 30 000 sjukepleiere om 14 år, men också blir så många fler gamla de nästa 50 år, att hvis ikke vi löser detta smart nu, så har ikke vi råd till att betala oss ut av den framtiden. Nej, och det är det på något sätt digitalisering och standardisering kommer in som så enormt viktiga, kallar virkemedel, för att vi är nött och så förenkla alla de processerna som görs idag så att man har mer tid att se var enkelt patient. Det är inte bärkraftigt att fortsätta på den måten vi driver för exempel hälsotjänster idag, då vill vi få ett dåligare tillbud, och patienterna vill, och de som jobbar med patienterna vill vara den som blir skadelidande för det.
Og vi kan ikke ha det sånn at en tredjedel av hele Norges befolkning jobber innenfor helsesektoren for at vi skal klare å møte det her behovet vi vet at kommer. Da er vi nødt til å tørre å innovere, vi er nødt til å være modige, og det er jo det Helse Midt-Norge har vært når de bestemte seg for å anskaffe et system som skulle erstatte alle systemene, eller de journalsystemene de hadde, og fikk med seg kommunen på å gjøre det samme. Det er et modig valg de gjorde tilbake i 2012 på å tørre å se fremover og finne ut okay, hvordan skal vi løse det. Og det første vi må gjøre er at vi må samle informasjon på en bedre og mer strukturert måte om pasientene. Vi må ha muligheten til å ta ut rapporter, kunne se trender, forbedre helsetjenestene våre, samtidig som vi må gi bedre verktøy til de ansatte som utøver helsehjelp. Trine, hva tror du er relevant kunnskap for fremtiden? Nei, altså... Det vi har snakket for så vidt om teknologi. Ja, vi har teknologien, og så vet vi veldig mye om hvordan vi skal gjennomføre endring. Og så er det fortsatt veldig vanskelig å få det faktisk til på de største teknologidrevne omstillingsprosjektene. Vi ser at det implementeres systemer rundt omkring som ikke tas i bruk optimalt, ikke sant? Altså, det med endringsledelse helt ned til sluttbruket, det med involvering av ledere, det med å ha folk som er advokater for endring, da. Samtidig så tror jeg at vi må ha en mix av både tverrfaglig kompetanse og tverrfaglige team, sammen med spisskompetanse innenfor for de områdene man jobber med. Så jeg har ikke liksom et godt svar der, men jeg tror jo det som Løren også fokuserer på, det med livslang læring, er veldig essensielt. Vi slutter ikke å lære. Veldig bra. Hvordan tenker du, altså en ting er at vi må lære teknologi, en annen ting er disse 21st century skills som du har snakket om med kreativitet og samarbeid og kompleks problemløsning og så videre. Jeg har lyst egentlig å utfordre deg også litt grann på dette med lokale, unike evner. Du snakker om at du liker Trondheim veldig godt, så ja. Er det noe man skal da fokusere ekstra mye på når man først er i Trondheim, for eksempel? Ja, altså, jeg kan jo ta Accenture som et eksempel. Da. Accenture er et kjempestort globalt selskap. Vi har over 500 000 ansatte globalt, og i Norge så er vi rundt 1000 ansatte. Vi etablerte kontorene våre i 2019. Ja, det har vært et ønske lenge fra Accenture å etablere seg i Trondheim. Vi er i Bergen og Stavanger. Og for eksempel Stavanger har hatt mye fokus på mot olje, ikke sant? Og på den måten så har man også sett at Trondheim med NTNU og med sterke fagmiljøer er et område de Accenture ønsker å være i. Og det de har bestemt på nasjonalt hold og egentlig også nordisk hold er at for eksempel så skal vi i Trondheim ha en, eller vi har allerede etablert den, en hub og et center of excellence innenfor cloud, skyteknologi. Og det er veldig tett sammen med at vi også har en hub for helse. Så selv om vi har drevet med helse i flere tiår i Oslo, så ser man at okay, i Trondheim, der er de faktisk veldig langt frem i skoen, som jeg liker å si. Og derfor så er det Trondheim som får lov å være arenaene for disse type satsningene. Så på den ene siden er det egentlig bare å satse med litt sånn lokal bevissthet og litt bred kunnskapsbase, men så er det også en hel masse, altså teknologien skaper muligheter, men også utfordringer. Og en av de tingene som du har nevnt for meg før, det er dette med balanse mellom personvern versus effektivitet. Da. Og det er kanskje spesielt viktig relatert til helseløsninger. Hva tenker du der, Trine? Ja, først vil jeg jo si at vi har jo nettopp gitt ut en sånn TechVision-rapport som viser at
att i pandemien så har efter pandemien eller i efter pandemien så har vi fått väldigt mycket mer fokus på everywhere everyone everywhere, alltså att att man har med sig teknologin överallt. Det gör man ju mycket mer utsatt för cybertrusslar, så att säkerhet och personen sånt sett är generellt väldigt viktigt. Och så är det något med att när man utvecklar journalsystem som vi gör i hälsoplattformen, där man har en stor plattform som man, där man samtalar på tvärs, och plötsligt så har kommunalt ansatte och ansatte på sjukhus tillgång till samma information om patienten. Då kommer det över på ett sånt dilemma, ikke sant? Alltså, hur mycket ska vi säkra den informationen i förhåll till insyn, och vad är egentligen personvärnet till patienten? Och där har man egentligen sån man har en sån linje här, så att i mitten så har du tjänstlig behov, och så på ena sidan så har du ingen insyn, och på andra sidan så har du liksom snokeparagrafen, och snackar lite sån i förhåll till olika paragrafer som finns, ikke sant? Och så måste man göra en könsmässig värdering av hur ligger tjänstlig behov. Och här tror jag att vi har blivit, det är bara min personliga mening, men jag tror att vi har blivit lite skrämt av enkelte situationer som har skett där det har läckat personinformation och sånt, som gör att man kanske beveger sig lite för långt ut till den ena sidan, och på den måten så är det inte nödvändigtvis det bästa för patienten och patientsäkerheten, för det patienten är ju bäst tjänt med, hvis man ska se på sån hälsoperspektiv, så är patienten bäst tjänt med att man har tillgång till relevant information om patienten till en vär tid att man absolut trenger det. Så att man kan yta bäst möjlig hälsohjälp. Alltså, det som är paradoxalt för mig, och här tänker jag det är lite spännande att se också lite på smittevärn eller smittesporingsappen som var, det är att alltså, jag tror vi har lärt en del spännande ting runt corona och Norges väg in i digitalisering genom pandemin. Och en av de tingene som fascinerar mig är smittesporing, hvor vi egentligen hade möjlighet till att vad ska jag säga, öppna upp insamling av också någon privata data som man kunde bruka senare till alla möjliga nya tjänster från hälsoväsendet. Istället för så har vi blivit lite skrämt av retoriken runt att nå kan staten lite för mycket om dig. Och samtidigt så bryr vi oss inte om att de stora internationella giganter kan 100 gånger mer om var av oss. En norsk stat, och det, och de ska sälja oss också hälsotjänster, men där med förtjänste och utbyte till sina aktionärer. Men norsk stat skulle utveckla hälsotjänster som vi finansierar på, och som på något sätt våra skattepengar betalar för. Och jag förstår inte att vi är så mycket mer skeptisk till datasäkerhet då, hos våra offentliga aktörer än hos internationella megamonopoler. Jag tror det är många som inte helt förstår hur mycket de faktiskt delar. Jag tror det är många som okritiskt brukar de typiska sociala medierna, ikke sant? Som Snapchat med ett kart om hur du befinner dig den varje tid, och Facebook och cookies överallt. Du loggar dig in, ikke sant? Och du vill bara accept utan att tänka dig om. Och så, men om man då blir stilt ovanför det spørsmålet om smittesporingsappen, ikke sant? Og selvfølgelig er det kritiske stemmer, det kommer det alltid til å være når det snakker om deling av personlig informasjon, så kjenner folk på en sånn vegring mot overvåking, og så er de, som du sier, svært overvåket allerede. Og jeg kjenner jo det som, altså, jeg har det tatt litt tid før jeg har definert meg selv som en teknolog, men jeg er jo veldig teknologisk interessert og jobber mye med teknologi, og jeg tok et, jeg husker, jeg tror det var 2013 at jeg begynte virkelig å reflektere over det, der jeg tok et bevisst valg om å ikke være redd for å dele informasjon, men jeg er ikke den som deler alle cookies og sånn, jeg synes det er forferdelig irriterende, men jeg deler informasjon om meg selv, og jeg synes det er kjempespennende, fordi at jeg ønsker at vi skal kunne bruke data på en strukturert måte til å hjelpe folk. Da. Jeg tror at
jeg har gått gjennom en lignende reise, og liksom jeg legger ut litt mindre bilder av barna på, på Facebook og sånt nå, men jeg gjør det fortsatt. Jeg tenker at jeg har glede av at, å se at det går bra med andres barn, og det er så mange venner som etter hvert på en måte holder det som hovedkanalen, eller de andre kanalene man holder, ikke sant? For å holde kontakt. Men jeg tror, Tine, at den beste veien fremover, det er først å akseptere at vi går i en verden hvor vi er ganske transparente for hverandre. Det som vi før anså som intim informasjon, er synlig. Vi er tvers gjennom synlige, i hvert fall for disse digitale store selskaper. Og der burde vi egentlig være, tror jeg, like synlig for våre offentlige aktører, altså de, i hvert fall de som skal tilby oss velferdstjenester, for å kunne tilby oss gode velferdstjenester. Men steg to er at vi skal da ha en god offentlig debatt, en opplyst offentlig debatt om hvordan de dataene skal brukes. Yes. Og her har vi i hvert fall noen påvirkningsmulighet i Norge. Mens vi kan ikke påvirke Google eller Facebook på hvordan de skal bruke våre data. Tro hva vi vil om GDPR og alt det andre, så blir det som de vil. Ja, nei, men jeg er helt enig med deg. Det er sånn som helseplattformen, for eksempel, som vi snakket om i sted, det er jo første gang vi samler strukturert informasjon i store mengder, som man da kan gjøre direkte, gjøre forskning på, prediksjoner på. Man har muligheten til å få et mye bedre innsyn i behandlinger man gir, og kunne optimalisere dem. Fordi man har et strukturert journalsystem som går på tvers, og som også tar i bruk, blant annet de første til å ta i bruk, det kodeverket som heter SNOMED, SNOMED-setet, der man da har spesifikt kodeverk for alt man skriver, sånn at man kan gjøre forskning på det senere. Og der kan man jo, altså det er jo det at man kan gjøre uttrekk av sånne data helt anonymisert. Og det er kjempeinteressant. Ja. Og så har jeg tenkt litt grann på, altså vi har diskutert deling av offentlig data, og det er veldig mye fokus på det rundt helsedata. Ja. Nå er det ganske mye fokus på det, for eksempel også i transportdata. Jeg sitter i styret i Ruter og er litt fascinert, fordi diskusjonen har gått for et år siden, så var det veldig mye sånn personvern og den type problematikk. Nå snakker man egentlig mer om at hvis offentlige aktører har en plikt til å dele data, hvem skal bekoste vedlikehold av de dataene, og på en måte, hvordan skal man gjøre dette effektivt og rettferdig, også i forhold til kostnader, ikke sant? Men det er så få av oss som egentlig stiller noe som helst spørsmål rundt finansielle data. Altså, vi er det landet i verden som deler finansielle data best. Og vi, det er skatt og Altinn og Brønnøysund og banker og bank-ID og VIPS har fått til. Det er unikt. Ja, men jeg tror det har skjedd en, det har vært endret, det har vært modningstid i det også. Det er ikke så mange år siden folk var ekstremt skeptiske til å for eksempel bruke bank-ID på mobil i jobb til å logge seg inn i systemet. Det har vært en kjempestor utvikling der, og det er ikke lenge siden at man så på personnummeret sitt som ekstremt personlig. Mens nå bruker man personnummeret i alt, ikke sant? Skal du, så når du, sånn som du, når du skal være med inn i et styre i et selskap, sant? Altså, du må oppgi personnummeret ditt uansett. Og det er ikke lenger ansett som veldig personlig. Nei. Nei, jeg tror at mye av dette her har folk rett og slett skrapt sammen om oss, og det ser man også i noen av de phishing-mailene som kommer. Så, men dette igjen krever at i stedet for å tro at noen kan gi oss sånne teflondresser i den digitale verden og beskytte oss på en perfekt måte, så tror jeg at vi er nødt til å lære oss selv til å skille mellom hva som er fake, hva som er ekte, hva som er et ordentlig tjeneste, og hva som er bare en kopi av en tjeneste som prøver å... Ikke sant? Så vi må bygge digital immunitet, tenker jeg. Cyberimmunitet.
Ja, og det begynner jo med bedriftene, tenker jeg. Da. Det begynner med der du jobber, det begynner med fokus fra ledelsen. Fordi det er veldig vanskelig. Altså, cyberangrepene og phishing og alt det der. Altså, det blir mer og mer avansert, og det ligner mer og mer på de tjenestene du normalt sett har. Og i en travel hverdag, der du sitter kanskje og leser 30 mail på 10 minutter, så er det veldig lett å trykke feil. Trykk deg inn på en link eller et eller annet sånt der. Sånn at det å ha bevissthet hvordan trusler vi står overfor, og det er sånn som jeg ser på som også en lederutfordring, da, eller et selskapsutfordring, det å bevisstgjøre de ansatte. Men så er det òg noe med at det her skjer jo utenfor jobb òg. Så jeg vet ikke helt hvor den bevisstgjøringen bør begynne, men den bør vel begynne tidligere. Tide, jeg har veldig lyst til å spørre deg. Jeg pleier av og til å spørre folk om rollemodeller. Du har nevnt flotte folk som Isabel Ringnes blant annet. Men henne har vi snakket med og snakket om før. Jeg har lyst til å høre deg litt på Tonje Sandberg. Ja, Tonje er jo leder for Accenture i Norge. Når jeg begynte i Accenture i april 2020, altså for et drøyt år siden, så ble jeg litt sånn, når jeg skulle sette meg litt inn i hva Accenture var, så ble jeg litt overrasket, fordi vi har en global leder som heter Julie Sweet, som er dame, og vi har en leder i Norge, sjef i Norge, som er dame, og Tonje, hun er det jeg vil se på som en veldig inspirerende leder, fordi hun er menneske. Hun er menneskelig, hun ser hele mennesket, hun er opptatt av at alle ansatte har livsfaser, hun er opptatt av at det skal være plass til mangfold, og hun har satt i gang mange ting i Accenture som gjør at man har mulighet til å gjøre en karriere, selv om at man får barn, selv om man er engasjert i andre ting enn jobb, og selv om man ikke snakker norsk. Vi har jo 38 nasjonaliteter ansatt i Norge, så det er vi jo ganske stolt på. Og så har jeg lyst til at du skal kommentere. Jeg spurte om det er noe lesing du kunne anbefale til oss som sommerlektyre. Ja. Du nevner biografiene til sterke damer som Malala og Michelle Obama, og det er vi helt enige om. Ja. Men du beskriver et bilde som du fikk fra forloveden din. Beskriv det litt. Sånn, det ser du. Der ja. Er forbanninger. Det er bildet av Hedda Skyter. Og Hedda er jo en veldig sterk kvinnelig figur i litteraturen. Og så fikk jeg, eller det var egentlig kjæresten min som kjøpte for å lese selv, og så begynte jeg å lese den boka til Vigdis Hjorth som heter Henrik Falk, som jeg synes var utrolig gøy, fordi at der hadde jo tatt Hedda som hovedmodell, og så hadde snudd rundt, og så var det Henrik som var da hovedperson i den boka, og gikk gjennom eksistensielle kriser og identitetsutfordringer, og ja, det er en lettlest bok, men det er en artig bok som jeg leste for en stund tilbake, men fortsatt ta med meg da, som inspirasjon på å også huske på at for oss som har mye fokus på å få flere kvinner opp og frem, så må vi også huske på, altså jeg kjemper jo også for å få flere menn inn i helsesektoren for eksempel. Så det går begge veier. Så det var en bok jeg anbefaler å sette seg på verandaen med et glass hvitvin og kose seg med i sommer. Men kanskje lese Hedda Gabler først? Ja, Hedda Gabler først. Ja. Det skal jeg gjøre. Det var en veldig fin tips i sommeren. Litt mot slutten så har jeg egentlig lyst til å spørre deg om du jobber mye med helsesektor. Jeg mener at Norge har en av de mest fremoverlente helsesektorene i verden, men hvis vi likevel skulle utfordre dem til å modernisere seg ytterligere, hva tror du kan være gode ideer? Nei, jeg tror jo, det har jeg trodd lenge, at vi må tørre å ha tette samarbeid og nettverk på tvers av offentlig og privat sektor.
Jeg tror at det ikke en del av for eksempel helsevesenet som sitter med den fullstendige sannheten. Så tror jeg vi skal være litt som vi har vært inne på allerede, ha tillit til hverandre og samarbeide. Og jeg ser at mange, altså sånn som den der Tech Vision som jeg snakket om i sted, viser at de selskapene eller de områdene og organisasjonene som tør å lage nettverk og samarbeide og være åpne og transparente, de er også vinnerne av fremtiden, holdt jeg på å si, og det tror jeg gjelder særlig innenfor helsetjenesten. Vi kan ikke jobbe i silo lenger, det går ikke. Vi oppnår ikke det vi må oppnå ved å jobbe i silo. Jobbe på tvers av siloer, også faglig kanskje? Ja, ja, absolutt. Og funksjonelt. Mm. Yes. Også dette med tilgjengeliggjøring av offentlig data har vi også snakket om. Mm. Ja, men helt, helt essensielt, tenker jeg, hvis vi skal fortsette å være, som du sier, en av verdens beste, så må vi gjøre det. Mm. Mm. Tine, siste spørsmål. Hva var din beste overraskelse fra korona? Hva er koronans gave? Fra ditt perspektiv. Jeg er jo først av alt ekstremt stolt av ansatte og medarbeidere på hvor raskt de har tatt den endringen og hvor flinke de har vært og hvor effektive de har vært på hjemmekontor. Altså, jeg har unge ansatte også som har små leiligheter, som sitter på kjøkkenbordet og jobber og men de tar det med et smil, så det har inspirert meg veldig. Og så er det jo, altså, rett etter covid brøt ut, så bytta vi Accenture ut 40 år gamle systemer i Statens vegvesen gjennom et kjempestort prosjekt som heter Autosys. Og det er et prosjekt som har en estimert samfunnsøkonomisk nettoverdi på 6,3 milliarder kroner. Det er en av de største digitale leveransene som vi har gjort i offentlig sektor. Stort digitalt løft, og det ble gjort fra hjemmekontor. Og det gjør at for eksempel hvis du skal omregistrere bilen din nå, så tar det sekunder, i stedet for at du må møte opp på et kontor fysisk med en papirlapp som du måtte før i tida. Så det var utrolig kult. Så jeg tror at så covid har vel vist at vi har evne å være mye mer digitale når vi først må. Og det tar jo jeg med meg inn i jobben igjen. Endring, det takler vi, men endring er lettest hvis man blir tvunget til det, og så må akseptere det. Det er litt vanskeligere når du må velge det selv. Veldig bra. Tine Hunt fra Accenture i Trondheim, tusen takk for at du var med oss og inspirerte oss om innovasjon og egentlig mangfold i ledelse og utvikling i helsesektor i Norge. Tusen takk for at jeg fikk være med, Sylvia.